Det følger passagerskip, som i dag er der nye folk på byen. Rundt omkring. Ja, det ligger litt større båter på havna nå, litt utvikling siden. Ja. Det er en herrens tid. Ja, det er mange prosedurer for en tur. Og snart kommer til fjells igjen. Det er stilig igjen. Nina Mars. En liten rapport for von Carl på Madeira. Yes!